På 30 år siden skrev den engelske forfatteren George Orwell boka 1984. Forfatterens framtidssyn var mørkt og pessimistisk. Han så for seg et samfunn med sterkt oppdrevet teknologi. Arbeidsliv, produksjonsliv, ja hele samfunnet var ledet av en hard og umenneskelig teknikk. Personlig frihet var borte. Menneskenes liv og tanker ble styrt av datamaskiner. Alle spor av folkestyret var visket ut. Nå har vi altså tatt det første vesle skrittet inn i 1980-årene. Vi har lagt bak oss det meste av det tidsspenn som denne framtidsromanen beskriver. Vi må bare erkjenne at forfatteren med utrolig treffsikkerhet har fanget inn den voldsomme tekniske utviklingen. Vi må videre gjøre oss klar over at vår evne til å styre og å forme teknologiens tidsalder, hverken nasjonalt eller internasjonalt, har utviklet seg like raskt som teknologien selv. Men allikevel har erkjennelsen av dette faktum blitt så klar at ingen i dag vil bestride behovet for til stadighet å utvikle og å styrke demokratiets evne til vern om enkeltmenneske. 1970-årene ble preget av kamp for frihet, selvstendighet, menneskeverd og demokrati. Gjennom sterke brytninger vokste det etter hvert fram en erkjennelse av et behov for samarbeid, verdensdeler og nasjoner imellom. Nye former for organisasjon i vårt eget samfunn, med en gryende medbestemmelse i arbeidsliv og i det økonomiske liv, det vokste fram. Spiren til noe nytt er lagt. I 1980-årene må disse tendensene vokse seg sterkere og mer omfattende. Det går bare én trygg vei inn i framtiden. Nasjonalistiske og ideologiske skiller må bli brutt ned av vilje og evne til forpliktende samarbeid land og nasjoner imellom. Dersom muligheten i årene foran oss skal kunne bli utnyttet til beste for menneskene, er en stadig utvikling av det demokratiske folkestyret en forutsetning. Dette skal til dersom ikke George Orwells framtidspessimisme skal bli en dyster realitet.